Hvordan du som forsvarer oppsummerer denne dagen som har vært? Ja, litt som forventet, vil jeg si. Var Svein Ludvigsen forberedt på det som møtte ham her i tingretten i dag? Jeg vil ikke si forberedt, men vi visste jo at noe av dette skulle komme. Hvordan ser han på de... Han nekter jo straffskyld for alle punktene i tiltalen. Hva kan du si om det? Altså, han nekter straffskyld for alle punktene i tiltalen, som du sier, og så vil han komme tilbake til sin forklaring da, på torsdag. Det var jo et vitnemål her fra en ung mann som han var kjent i flere år, som var preget av det vitnemålet. Har han delt noe med hvordan han opplevde selv å sitte på tiltalbenken og høre på det som ble sagt fra fornærmede her? Det må du gjenta. Hva sa du nå? Om Ludvigsen har delt noen tanker om hvordan han opplevde å høre på vitnemålet fra fornærmede i dag? Det har jeg ikke snakket med han om. Nei. Hvordan ser han selv på å få forklare seg her på torsdag? Jeg tror ikke det er noe han akkurat gleder seg til, men han ser nok frem til å få gi sin forklaring på de anklagene som nå er rettet mot han. Dette er en sak med veldig mye medieoppmerksomhet. Oppleves det som en belastning, mer belastning i en sånn sak? Skal ikke jeg svare for Ludvigsen, men jeg vil tro det er tilfelle, ja. Man har masse tilhør og den medieoppmerksomheten som er.